Naust. Side om side står de her, på samme sted. Fire umalte naust, med rustne blikk og torvtak på hodene sine. De sier ikke stort, men reisverket i dem tenker sitt om livet og om døden på Mørekysten. Med ansiktene vendt ut mot Stadhavet, knaker minnene stundom i stående kledning av umalte furubord. Furubord som høst og vinter, i generasjoner, piskes regne for bannord og besvergelser av salt sydvest, snøfokk og regn. En orkan ville ta dem alle fire, en januarnatt i 1992. Og mye av torvtakka for til himmels, og naglene gråt rust til langt ut på neste dag. Men de beit seg fast i grunnen, sto han av, og står her den dag i dag. Fire umalte vitner om viljen til liv langs en værhard kyst.